folkens, velkommen tilbake til Fellmann og TV. I dag kjører vi på med en helt ny video. Her en kvelds... En kveld, torsdag kveld. Det er veldig oversikt nå. Bråker veldig mye fra en børstebil der borte. Jeg vet ikke om du kan se den, men den er der borte. Kan du være litt mer stille? Så i dag tenkte vi på å kjøre på en video. Og vi skal prøve å sette kule lines i skateparken. Og forhåpentligvis så kommer det en infovideo snart. Så følg med. Ok, folkens, så da skal jeg prøve en line på den boksen her. Skal prøve å hoppe opp på den og ta en tail ut. Det er faktisk ganske skummelt. Men jeg skal prøve å filme Anton. Yeah! Get this go back. Det gikk ganske greit. Jeg hoppet ikke så mye av boksen da. Men skal vi se Antti gjøre noen triks? Han lander vanligvis tailwhip. Ja, det var... Bare prøv en gang til. Du trenger... Ja. Ja, der lander Anton tailwhip. Yeah. Yeah. Åh, som du ser så er han ganske nærme. Han har landet med en fot og sånn, så... Ok, da prøver jeg på noe nytt, så ses i neste video. Ok, folkens, så i neste klipp nå så skal jeg prøve på å ta manual over den boksen der. Jeg er veldig dårlig på manuals, men jeg skal bare prøve for gøy. Så, let's go! Ok. Ok, nå klarer du det. Oh! Yeah! Oh, da klinte han til med en tail fibel. Ja, det var digg. Yay! Ok, nå skal vi bare, siden jeg tror det begynner å regne nå, skal vi bare filme noen små klips. Fra opp av bowlen. Den bowlen der. Ganske liten bowl, men skal prøve noen triks, så følg med. Woo! Nice. Det var litt sketchy. Ok, så prøv å sette GoPro'en opp på et bra sted. Ok, så setter GoPro'en her cirka. Forhåpentligvis ser den alt. Ok, folkens, da var vi ferdig med session på Søramfi. Søramfi. Så, Halla, Antti. Halla, jeg sitter i forsetet, så jeg må... Så nå er vi på vei hjem, det er skolemorgen, kjedelig, så lik, og abonner, og kommenter. Og kommenter hvilke videoer vi skal gi i fremtiden og sånn. Ok, jeg har noe å si. For da har vi liksom ideer. Dere gir oss ideer. Og vi har litt lite ideer til videoer nå, så gjør dere kan. Ha det!